kapittel 6. Hør nå hva Herren sier. Stå opp, før din sak fra fjellene, og la haugene høre din røst. Hør Herrens anklage, dere fjell, og dere faste grunnvoller på jorden. For Herren fører sak mot sitt folk, og han må gå i rette med Israel. Mitt folk, hva har jeg gjort mot deg? Hvordan har jeg trettet deg ut? Bare svar meg. For jeg førte deg opp fra landet Egypt. Jeg forløste deg fra slavehuset. Jeg sendte Moses, Aron og Miriam framfor deg. Mitt folk, husk nå på rådet som ble lagt av Balak, Moabs konge, og hva Bilaam, Beors sønn, svarte ham. Det som skjedde fra Akasielunden til Gilgal, for at du kan kjenne Herrens rettferdighet. Med hva skal jeg komme fram for Herren, når jeg bøyer meg ned for den høyeste Gud? Skal jeg komme fram for ham med brennoffer med årsgamle kalver? Vil Herren ha behag i tusenvis av værer, 10 000 oljebekker? Skal jeg gi min førstefødte for min overtredelse, gi frukten fra mitt liv for min sjels synd? Han har kunngjort deg, du menneske, hva som er godt. Hva søker Herren hos deg, annet enn å gjøre rett og elske barmhjertighet og å vandre ydmykt med din Gud? Herrens røst roper til byen, og visdom er det ditt navn ser etter. Hør staven som straffer. Hvem har tatt den ut? Finnes det i den ugudeliges hus ennå skatter som er vunnet ved ugudelighet, og et efamål som er for lite, og som er en forbannelse? Skal jeg regne ugudelige vekter for rene, de falske loddene som er gjemt i pungen? De rike hos henne er fulle av vold, de som bor der taler løgn, og de har en svikefull tunge i sin munn. Derfor skal jeg også slå deg med ulegelige sår, legge deg øde på grunn av dine synder. Du skal spise, men ikke bli mett. Du skal kjenne tomhet i ditt indre. Du vil flytte noe unna, men du kan ikke redde det. Det du redder skal jeg overgi til sverdet. Du skal så, men ikke høste. Du skal tro oliven, men ikke salve deg med olje. Du skal presse søte vindruer, men ikke få drikke vin. For Omris lover er blitt holdt, og alle gjerningene til Akabs hus er blitt fulgt. Dere vandrer i deres råd, så jeg må legge deg øde, og de som bor i henne til spott. Derfor skal du bære mitt folks vanære,